Hei alle sammen, velkommen til video nummer tre om logaritmer, og vi skal se nå de naturlige logaritmer. Og det er med grunntallet e, og vi skal se litt mer om dette tallet som heter Euler-tallet, etter navnet til den sveitsiske matematikeren Leonhard Euler. Det han gjorde, det er å undersøke hva er grenseverdien til dette uttrykket. Så n pluss n delt på et tall, og det hele opphøyd i samme tall. Og hvilken grenseverdi er dette uttrykket for når tallet er uendelig positivt? Så her, hvis vi prøver å finne hva er verdien for 10, 100, 1000, 1 million og 1 milliard, ser vi at verdiene er ikke så langt fra hverandre, og grenseverdien blir litt over 2,7. Om jeg skulle fortsette sånn, for eksempel for 1 milliard, får jeg verdi 2,7182. Hvis man skulle fortsette sånn, skulle vi se at grenseverdien skulle være rundt 2,7182, 281, 828, 459, og så videre. Han kalte denne grenseverdien for E, som er Euler-tallet. Så det er det første å huske angående naturlige logaritmer. De skal ha en grunntall som er Euler-tallet. Så vanlige, naturlige, jeg klarer ikke vanlige, naturlige logaritmer. Det er med grunntall e, som er Euler-tallet. Og de skrives som ln. L for logaritm, n for naturlige. Så ln av tallet p, det er tallet som vi må opphøyde e i for å få p. Så e opphøyd i ln p er ikke p. Viktig å huske. Så ln av n, det er det samme som ln av e opphøyd i 0, fordi alle verdiene opphøyd i 0 blir 1. Så det er 0. Ln av e, det er det samme som ln av e opphøyd i 1, og da eksponent er n. Og ln av e opphøyd i k, det er k, fordi k er eksponenten. Når grunntallet er e. Med kass. Da jeg fortsetter, hvordan gjør vi det med kass? Veldig enkelt. Vi skriver ln av et tall, trykker tilnærmet verdi, og så får for eksempel at ln av 2, det er ca. 0,69. I Python, det samme. Jeg skriver from pylab import for å få logaritmen funksjon i, naturlig logaritme. Og i Python, nå skriver vi på måte som log. Når det var briske logaritme, vi skrev log t. Så ln i Python er log. Samme, det er lik int input skrivet da.
Da jeg setter en verdi i t, og så jeg skriver ut logaritmen. Så hvis jeg kjører programmet, så dere ser på høyre side nederst, skriver tall, for eksempel 500, enter, og så jeg får at logaritmen er 6,21. Ok? Da jeg fortsetter. Da jeg fortsetter. Noen oppgaver. Enkle. Hva er E opphøyd i LN 3? Og da det er 3. Ikke sant? LN av E opphøyd i 2. 2 er eksponent, så det er 2. E opphøyd i LN 1. Og det er 1. LN av E opphøyd i fjerde, opphøyd i fire, opphøyd i to. Det er det samme som LN er opphøyd i 16, så det vil si 16. Andre små oppgaver. Er opphøyd i LN 0,6, det er det samme som 0,6. LN av n delt på e opphøyd i 3. Det er det samme som LN e opphøyd i minus 3. Så det er minus 3. LN kubikrot av e opphøyd i 2. Det er det samme, og det er veldig viktig å skrive alltid disse som potenser. Så e opphøyd i 2 tredjedel. Så det vil si 2 tredjedel. Og den siste, ln av e opphøyd i 5 delt på e opphøyd i 2. Det er det samme som ln av e opphøyd i 5 minus 2. Det vil si ln av e opphøyd i 3, det vil si 3. Det var det jeg hadde om logaritmer. Takk for meg.